Hei, mitt navn er Arne Bergan. Og mitt navn er Caroline Svensli. Vi jobber som skolefaglige rådgivere på Senter for innovasjon og læring i Asker kommune. Vårt viktigste arbeid er å legge til rette for skoleutviklingsarbeidet ute i alle de 40 skolene i Asker kommune. Asker kommune er den 8. største kommunen i landet og består av nesten 100 000 innbyggere. I Askerskolen går det 12 000 elever, og vi har ca. 1200 lærere. I 2017 startet vi i Asker kommune prosjektet Digital læring i Askerskolen. Alle elevene og alle lærerne fikk hver sin Chromebook og Google Workplace som arbeidsverktøy. Det betyr at alle elever og ansatte i Askerskolen har nå tilgang på samme pakke med verktøy i samme digitale økosystem. Vi har for eksempel da felles delingsarenaer, chat for samhandling, digitale nettverkssamlinger og nettsider med ressurser som støtter lokal skoleutvikling. Nå som prosjektperioden og implementeringen av 1-til-1 i Askerskolen er overstått, ser vi behov for å utforske hvilke muligheter morgendagens teknologi kan gi for undervisningen. I tillegg ønsker vi å forberede elevene på å være deltakere i fremtidens teknologiske univers. Akkurat derfor deltar vi i et forprosjekt sammen med UiO Fix, som vi kaller for SIL. SIL står for School AI and Learning. Det siste året har vist oss behovet for de teknologiske mulighetene som eksisterer, og vist oss mulighetene det gir. Teknologien tar på ingen måte over opplæringen, men den utfordrer og utvikler lærerrollen. Læreren vil uansett teknologiske muligheter være helt sentral for å legge til rette for god læring. I tillegg så gir digitale verktøy nye muligheter for å tilpasse opplæringen, samhandle, kommunisere, designe og utvikle læringsressurser og gode undervisningsopplegg. Den største utfordringen med kunstig intelligens i skolen er trolig knyttet til personvern og datasikkerhet. Dette må ivaretas uansett hvilke digitale verktøy man tar i bruk. Så det kan derfor sette noen begrensninger for hva som er mulig å gjennomføre. I denne filmen så skal dere få høre noen av dem som kan mest om det her i Norge, fortelle hva kunstig intelligens er, både i og utenfor skolen. Barbara Wassen, Lilja Øverli og Morten Gudvin trekker fram nye perspektiver på undervisning i teknologirike klasserom, som vi tror blir relevant for skoler de neste årene. Finnes det digitale verktøy allerede ute i skolen som benytter seg av kunstig intelligens? Og hva kan man egentlig bruke dette til? I dag har vi kunstig intelligens som klarer å tilpasse elever og individualisere på et nivå som ikke var mulig bare få år tilbake i tid. Men la oss gå langt tilbake i tid, la oss gå 60 år tilbake i tid til en forsker, kanskje flere har hørt om, B.F. Skinner. Skinner var det vi kaller en behaviorist. Det betyr at han så for seg at læring primært er en form for ytre stimuli styrt av et veldig formbar menneskelig hjerne. Altså, hvis jeg skal lære noe nytt, et nytt aktivitet, et nytt språk, et nytt ord, eller noe sånt, så handler det mest om at jeg får riktig respons fra miljøet rundt meg. Dersom jeg er et lite barn som forsøker å snakke med nye ord, og de rundt meg ikke forstår hva jeg sier, regnes det som en liten straff. Dersom de rundt meg faktisk skjønner hva jeg sier, gir meg riktig øyekontakt og så videre, så får jeg en liten belønning. Og Skinner så for seg at all læring funker på den måten, både de enkle læringene som handler om å lære nye ord, men også alt det vi lærer som mennesker, alt det studenter lærer i dag. Skinner beviste at den form for måten å utvikle metoder på, belønning og straff, fikk han rotter til å oppføre seg på bestemte måter, duer til å spille pingpong på veldig avanserte måter. Alt handlet om å gi duene riktig respons når de oppførte seg riktig, og en liten straff når de oppførte seg galt. Duene ble virkelig gode pingpongspillere, bare basert på en liten belønning eller straffmekanisme. Skinner stoppet ikke der. I 1958 kom han med en vitenskapelig artikkel. Han kalte Teaching Machines i den prestisjetunge journalen Science. Teaching Machines handlet om at vi mennesker lærer på samme måte som duer og rotter. Det handler om en ytre stimuli som kan dytte studentene i riktig retning. Og det betyr at studenter som kommer på Harvard, hvor Skinner jobbet,
kun kan gå inn et lite avlukke, en telefonbokslignende rom, få en liten elektronisk dings og et lite papirark, og den elektroniske dingsen kan gi belønninger eller straff avhengig av hvordan studenten oppfører seg. Dersom studenten svarer riktig på et svar, vil det komme et grønt lys, og dette grønne lyset da en form for belønning for studenten. Dersom studenten svarer feil, kommer det et lite rødt lys, og dette lille røde lyset vil da være som en liten straff for studenten. Og studenten higer etter å få mest mulig grønne lys, mest mulig belønning, og da kan vi optimalisere læringen på den måten. Vi slipper lærere, vi slipper å ha noen menneskelig interaksjon, for alt handler om å optimalisere læringen på riktig måte. Skinner så får seg at denne type teknikk, teaching machines, ikke bare kunne hjelpe studenter på Harvard, men selvfølgelig elever på alle nivå i skolesamfunnet. Barneskolen i USA, ungdomsskolen i USA, high school, og så videre. Og dette skulle løfte den amerikanske undervisningsverdenen på samme måte som industrien hadde blitt løftet ved hjelp av den industrielle revolusjonen noen århundre før. Det handlet om å optimalisere for studentene, individualisere og treffe hver enkelt student. Og det handlet ikke om menneskelig interaksjon, samarbeid og den type ting. Skinner dyttet dette selvsagt langt inn i barneskoleverden i USA. Lærerne var ikke lenger lærere, de var teknologihjelpere. De skulle få maskiner til å funke, passe på at studentene startet riktig program, og så videre. Og hvordan dette forskjellig fra dagens kunstig intelligens? Vi vet selvsagt at Skinners teaching machines ikke revolusjonerte verden. Vi går ikke i dag inn i avlukker og bare sitter og ser på en enkel maskin som styrer oss. Kunstig intelligens handler om noe mye mer. Hva egentlig forskjellen på Skinners enkle tekniske maskin og våre relativt enkle algoritmer i datamaskinen i dag. Forskjellen opp til deg å observere. Vi mennesker bruker i hovedsak språk for å kommunisere oss imellom. Og derfor et viktig underområde av kunstig intelligens, nemlig språkteknologi. Som i hovedsak går ut på å lære datamaskiner å forstå menneskelig språk. Og dette i essens et veldig tverrfaglig fag som blander teknikker og metoder, teori både fra lingvistikk, det vil si studier av språk, informatikk og i dag i økende grad statistikk og maskinlæring. De fleste vet kanskje at daglig bruker vi teknologi som inneholder språkteknologiske komponenter. Det kan være ting som grammatikk og stavekontroll, maskinoversettelse, ulike typer spørsmål-svar-systemer, der man kommuniserer med et datasystem via språk, talegjenkjenning og syntese, det vil si syntetisk språk, produsert språk, og ulike typer for intelligent informasjonsuthenting. Det finnes i dag så store mengder med informasjon, for eksempel på internett, at inget menneske i stand til å lese alt. Så her trenger vi hjelp av gode algoritmer til å hjelpe oss å finne fram til relevant informasjon. Så alle disse applikasjonene krever jo da automatisert språkforståelse. Så hvorfor ikke det løst for lenge siden? Hva det ved språk som så krevende å automatisere? Vel, en veldig viktig egenskap ved naturlige språk at de svært flertidige. Og det ikke noe vi som språkbrukere tenker så mye over. Men for en datamaskin så det veldig vanskelig å finne riktig betydning for et ord. Det kan vi illustrere for eksempel ved ordet rett, det norske ordet rett. Og det vil tydeliggjøres ved at vi prøver å oversette det til engelsk og ser at vi faktisk kan oversette det til mange ulike engelske ord. Så rett kan oversettes til straight, eller correct, eller right, court, law, grade, directly, eller meal, dish, ganske annen betydning, og så videre. Så dette ene norske ordet rett har, som vi ser, en rekke ulike betydninger. Og hvordan skal en datamaskin kunne klare å finne ut av hvilken betydning som riktig eller rett i en viss sammenheng.
Språket også veldig variert. Vi som språkbrukere, vi bytter ganske ubesværet mellom ulike typer sjangere, som for eksempel å skrive en tweet ganske annerledes enn å skrive et leserinnlegg for en avis eller en rapport. Så her vil språket variere i stor grad. Og vi har også ulike typer domenespesifikt språk, som for eksempel språket i en legejournal, som er svært annerledes enn en språk for eksempel i en tweet. Så språkteknologisk system må kunne håndtere denne typen variasjon i språk. En annen ting som er med på å gjøre dette til en krevende oppgave. Så hvordan har man da prøvd å løse det å lage automatisert språkforståelse? Jeg må si at fram til rundt 2000 så jobbet man innenfor dette fagfeltet i hovedsak med manuelt utformede regler og leksikon. Men fra og med rundt 2000 så har fagfeltet sett det man kaller en empirisk revolusjon. Så data har blitt veldig viktig, og hovedmetodologien innenfor fagfeltet i dag er maskinlæring. Og i dag den såkalte nevrale maskinlæringen, eller dyp læring, som det ofte kalles. Du har sikkert brukt et produkt som bygges på kunstig intelligens. Et støvsugerrobot, en vaskemaskin som justerer seg etter vekt på klær, en chatbot, eller en anbefalingssystem som foreslår musikk etter en profil bygget på hvordan du interagerer med produktet. Og alle har hørt om det som noen mener ikke så langt i fremtiden, en selvkjørende bil. Men hva kunstig intelligens? Kunstig intelligens kan bli definert som en teknologi som setter datamaskin og andre automatiserte systemer i stand til å utføre oppgaver som tradisjonelt sett har krevd en form for menneskelig kognisjon og hva vi normalt regner som menneskelig evner for beslutningstaking. Det betyr at applikasjoner som bygger på kunstig intelligens kan utføre kognitive evner som vi normalt associerer med menneskelig intelligens, såsom læring, resonering, problemløsning, sansoppfatning og språkforståelse. Bruk av kunstig intelligens i utdanning ikke nytt. Siden slutten av 70-tallet har læringsapplikasjoner som har slike egenskaper eksistert. La oss se litt nærmere på noen eksempler. De begynte med adaptive applikasjoner som kalles Intelligent Tutoring Systems, hvor en elev bruker applikasjonen som hjelp til læring innen et fag, for eksempel matte eller fysikk. Slike verktøy bruker resonering eller regler til å bygge en modell av hva den tror den enkelte elev kan og ikke kan, og gir tilpassede oppgaver, hints eller individualisert tilpassede tilbakemeldinger basert på hver enkelt elevs profil. Et eksempel Carnegie Learning's Cognitive Tutors, som i bruk i USA med gode resultat. Hvis vi ser inn i fremtiden, kan vi se på Ken Holsteins prosjekt Lumlilo. Et par briller med applikasjon, som når brukt av en lærer i en klasserom, gir en oversikt over hva elevene holder på med. Her ser du hva en lærer som bruker brillene ser i et klasserom. Det gir en oversikt over hva elevene holder på med, hva de trenger hjelp med, om de ikke holder på med det de skal, osv. Det tenkt at denne typen verktøy for augmented klasserom med bruk av sensors gir en lærer mulighet til å bestemme hvem hun skal hjelpe. Dette tar oss til min siste punkt. Jeg mener at det ikke vil bli slik at kunstig intelligens tar over for lærerne. Kunstig intelligens vil derimot bidra til at lærerne skal kunne gjøre sin jobb bedre. Og vi går mot en fremtid hvor slik ny teknologi fungerer i et godt samspill mellom lærerne og elever. Kunstig intelligens vil også ikke gjøre lærerne overflødige. God kunstig intelligens vil gjøre lærerne til enda bedre lærere.
På godt engelsk kan vi si at god kunstig intelligens innen skolen vil bidra til empowerment av lærerne og elevene. Dette vil føyes inn i en ny trend vi ser i annen felt hvor kunstig intelligens anvendes, for eksempel medisin og helse, for en nå dreier mot å vise til AI som augmented intelligence og ikke artificial intelligence, og hvor teknologien skal bidra til empowerment for både helsearbeidere og pasienter. I denne sesjonen så skal vi få høre mer om hvordan man kan legge til rette for læring med kunstig intelligens som verktøy, og hvordan elevene kan lære om kunstig intelligens som en del av sin dannelsesreise. Hvilke muligheter finnes allerede, og hva er det behov for når det kommer til kunstig intelligens i skolen? Lærere i Askerskolen forteller om sine ideer, tanker og muligheter vi ser innenfor dette